Åtte komiteer vil i løpet av plankeuka tevle om hvem som den beste komiteen. Hver dag vil du få se to av Nablas komiteer kjempe I tradisjonelle eller utradisjonelle selskapsleker. Komiteen som kommer seirende ut av kvartfinalene, semifinalene og finalen vil få sitt navn brent inn I det eksklusive planktrofeet og vil være garantert en plass I neste års turnering. I går fikk vi vite hvordan to komiteer som skal tevle mot hverandre I Plankoffs første semifinale. La oss se hvem som går videre til semifinale nummer to. Det på tide med tredje tvekant I Plankoff. For Plankoffs tredje tvekamp så skal to komiteer delta I den selskapsleken som oser mest fysmat. En deltaker fra hver komité skal prøve raskest mulig å løse integraler av stigende vanskelighetsgrad, helt fra enkle potenser til side 3-integraler. Dersom vedkommende gjetter feil, må han, hun eller hen løse et tidkrevende straffeintegral før de kan begynne å gjette igjen. Komiteen som først greier å gjette alle integralene riktig og løper først til meg, vinner denne tvekampen. Det på tide med integralløp. Og de to komiteene som skal tevle mot hverandre BN og Webcom. Jeg her med... Sirius fra BN. Og... Vemin fra Webcom. Sirius, hvordan du forberedt til denne dagen? Nei, jeg har jo forberedt meg med å legge sammen masse kostnader fra BN på kalkulatoren. Og du vet da, hva skal du gjøre på Og mose Sirius ned gjennom den der igjen. Det høres ut som deltakerne klar. La oss begynne. Klar. Ferdig. Gå! Tredje tvekamp I Plankoff 2017. Vi går til kommentatorboksen. Ja, vi vil gratulere BN med seier I den tredje tvekampen. Håper redaksjonen får anledning til å knuse dere senere. Det var bra jobba, og du kan tenke deg, integralløp det jo nesten litt slemt også, fordi adrenalin og regning, det
hører jo ikke helt sammen. Nei, altså det hører jo virkelig ikke sammen, det gjør jo ikke det. Nei. Du ser jo at det som tar dagen her, det er jo det at Sirius han tør å ta sjanser, og i dette tilfellet så er det det som gir han det overtaket han trenger for å ta dagen. Han er jo tredjeklassing også, VM-en er jo førsteklassing. Ja. Bra jobb altså, de holder teten lenge, men du ser at nå VM-en har lyst til å fortsette å prøve å regne integralen i stedet for å gjette sånn som Sirius gjorde på slutten. Bli fort vrient når jeg sier det 3-integralet, altså. Sirius har vært igjennom nok øvingsopplegg i Maple Key til å skjønne at på et eller annet tidspunkt så må man bare starte igjen. Ja, gjette slash koke, bare. Ja. Ta det som det kommer. Fader. Yes.